Velkommen til min talk, og takk for at jeg fikk komme. Jeg heter altså Jørgen, og har jobbet som utvikler og IT-mann siden slutten av 90-tallet. Har vært i litt forskjellige bransjer, men mest som konsulent for bank og finans. Så har vært mislykket gründer flere ganger. Og så har jeg fått være med på noen spennende startups også innimellom da, men det har ikke vært mitt verk dessverre. Så ja, for meg så er det jo, jeg har jo følt litt med på AI som sikkert alle har. Det synes jeg har vært utrolig spennende, og når jeg sa opp min faste jobb som bossmann, eller avfallsteknologi da, så fikk jeg litt mer tid til å jobbe med det. Jeg synes det minner meg litt om det der opplevelsen jeg hadde når jeg begynte med programmering på videregående da. At her har man plutselig et verktøy i hendene som man kan gjøre alt da. Så, og nå tilfeldigvis det siste halvåret, eller jeg føler i hvert fall det, så har jo AI vært veldig, eller kommet veldig på oppmerksomheten til mange da, med ChatGPT og sånn large language models og sånne ting, og det begynner å påvirke samfunnet mye mer enn før det halvåret. Om det har noe med at jeg har satset på AI, det vet jeg ikke, men det er i hvert fall mye som kan forandre seg, og kanskje nettopp AI-eksperten er en av de som da blir overtalt nå, som får disse nye modellene. Men likevel så har jeg prøvd å sette meg litt inn i den klassiske delen av altså den grunnleggende maskinlæring med nevrale nettverk og sånne ting da. Har jeg brukt JavaScript og fokusert på maskinlæring i JavaScript. Det er ikke sånn kjempeviktig for meg på en måte at det er det, men JavaScript og teknologien rundt JavaScript finnes jo på web selvfølgelig. Det er tilgjengelig i noen apper selv om det blir uglesett. Og så er det jo på backend gjennom Node.js og sånne ting da. Så det er jo teknologi som er tilgjengelig på mange steder, og så er det mange som har JavaScript som morsmål. Så det er jo mange som kan bruke det. Og så finnes det fine dialekter. Jeg er veldig glad i TypeScript, å lage typer og sånne ting. Er det vel sånn at de mest brukte rammeverkene innen maskinlæring, eller tradisjonell maskinlæring, er jo Python fortsatt. Men det er jo masse andre biblioteker, da, sånn som GUI-verktøy og alt mulig sånt som er på NPM og i JavaScript-verden. Så sånn sett så er jo JavaScript et ganske anvendelig verktøy, og en del av de tingene som tidligere bare fantes i Python er jo lett å gjenskape i JavaScript da. Så har jeg fokusert på TensorFlow i JavaScript, som da er en port av TensorFlow i Python-biblioteket. Jeg synes det har et passelig eller fint detaljnivå for læring da, for målet er å forstå litt mer om hvordan sånne maskinlæringsmodeller og sånt funker. Så er TensorFlow ganske greit der. Det er jo mye som er skrevet og mye eksempler rundt omkring for TensorFlow i Python, som da til en viss grad er overførbart her. Og så vet jeg ikke om det er det man ville brukt i produksjon hvis man skulle lage systemer og sånt, men da tenker jeg at det er greit å ha på en måte forstått konseptene da, i et sånt verktøy som dette. Og så er det jo TensorFlow i JavaScript, det er likt det som er i Python, og dokumentasjonen og det som er skrevet er som sagt ganske likt. Når du kjører TensorFlow i Node.js, så bruker det TensorFlow Python-biblioteket til å koble seg til hardware-akselerering og GPU og sånne ting. På nettleseren så er det jo integrert med WebGL,
Altså sånn 3D-renderingsverktøy da, som gjør at du i nettleseren også har hardware-akselerering. Men på Node, på serversiden, så er det vel hovedsakelig TensorFlow og den integrasjonen med hardware som brukes da. Og så kan du da bruke modeller som er trent i TensorFlow og andre biblioteker da, i JavaScript-koden din. Sånn at det er ikke sånn at alt må bygges og trenes opp i JavaScript, men du kan laste inn ting fra som er bygd i den. Det er noe mener da. Jeg har lest denne boken, og den lover at man skal lære hvordan JavaScript kan brukes til forskjellige maskinlæringsformål. Men jeg opplevde at den også var en veldig god introduksjon til masse spennende maskinlæringskonsepter, da. Som riktig nok er ferskvare, men for min del så var det helt perfekt å bruke den boka til både lære JavaScript-bibliotekene og forstå mer og lære mer om konseptene, da. Og det er det samme, en av forfatterne bak biblioteket som har skrevet, vært med å skrive boka, og som også har laget en sånn companion-bibliotek på GitHub, da, som har veldig lav kvalitet, sånn at du da har mulighet til å gå inn og forbedre og refakturere koden som en veldig nyttig læringsprosess, da. Så det hele konseptet med den boka synes jeg har vært veldig bra. Hva er en tensor? Det er ikke jeg helt sikker på, men jeg tenker i hvert fall at det er noe som holder data. Det kan være en skalar eller en vektor, eller for så vidt en matrise, men som også støtter metadata. Sånn at du da kan koble flere tensorer sammen og beskrive en relasjon mellom de tensorene. Så det er på en måte en wrapper rundt variablene og for så vidt regnereglene dine i koden. Jeg blir ikke veldig fornærmet hvis noen skriker ut og har noen kommentarer på, eller bedre forklaringer på ting da, så det må bare gjøre. Men det som i hvert fall er kult da, det er jo når du da wrapper dataene og beregninger og sånt i en sånn metastruktur, så kan du jo også da regne baklengs, som jeg kaller det, eller da gjøre en sånn backpropagation og kjøre og oppdatere da de variablene som finnes i en matematisk formel, ved å begynne med den differansen du observerer i forhold til det du vil ha og det du får, og så prøve å skyve det gjennom nettverk tilbake og oppdatere variablene i for eksempel et nettverk. Da behøver ikke være et nettverk, men det er jo en av de elementene som ligger i den metastrukturen da. Når du ser på koden, i hvert fall i JavaScript-versjonen, så ser det ut som du kjører regneregler med en funksjon som heter mull og en som heter add og så videre, så ser du som man bare kjører koden, men egentlig så lager den da et slags skript da, som du kan velge å kjøre med en gang, men du kan også resonere eller bruke det til å analysere og da gjøre sånne ting som backpropagation på det da. Så det var min definisjon i hvert fall. Så jeg tenkte å ta et eksempel som skulle være veldig enkelt. Så når jeg begynte å lage kode for det i går, så synes jeg ikke det var så enkelt likevel, men vi begynner der da. Så går det an å se det hvis man gjør sånn. Det er som helst, det er sånn at det er.
Nå kjenner ikke jeg meg igjen her da, men det var i hvert fall det som jeg tenkte vise var bare at vi har en enkel funksjon da, som er en linjær, en linje på en måte, som har begynner rundt A, og så når man beveger seg bortover det x-aksen, så ganger man med B. Og da begynner vi på 10, og så tar vi en halv en for hver. Litt sånn matematisk, ja. Og så har vi da en funksjon her, som genererer et antall eksempelverdier, da. Sånn at det da kan ta... Hvis jeg laster inn den filen. Nå tok det litt tid fordi at TensorFlow skal drive og initialisere alt mulig. Men i hvert fall så kan jeg da hente 20 verdier, og da får vi bare ut forskjellige random verdier som jeg finner her, og så ganget opp med 100, så blir det mellom 0 og 100, og så er det da det ønskede verdien her da. Som da blir 10 pluss en halv ganger 42, for eksempel da. Og ja, så det er rett og slett bare et bittelite datasett, og den kan man da lage så stort man vil da. Så er det ikke sånn at TensorFlow hadde hett TensorFlow hvis den drev med tall, så her må vi pakke dette inn i en tensor da. Så da... kan gjøre sånn. Det som kommer ut her nå er jo da ikke tallene, men det er to tensorer da. For det jeg gjør er at jeg tar de dataene fra den andre funksjonen, og så lager jeg bare en array arrays, og så deler jeg den opp på midten da, sånn at jeg får to tensorer, en for den ene aksen, som da er verdiene, og en for target-verdiene. Og det finnes masse sånne funksjoner da, for å splitte opp og omstrukturere og selvfølgelig alt slags regneregler og så videre da. Så da kommer det to stykker ut, og så kan jeg da Så disse verdiene her, de kan ligge i maskinen, de kan ligge i GPU-en sitt minne, sånn at du må kalle en funksjon som heter datasync for å hente ut verdiene sånn som de faktisk er da. Så de verdiene jeg tok ut nå, da er det det som er verdiene, og så er det det som er target-verdiene da. Og så lager vi en enkel modell, et nevralt nettverk i praksis, som da består av ett lag, som forventer å få én input, og så har den én sånn neuron da. Og i praksis så får man da to verdier. Den ene er en vekt som vekter den inputen, altså en sånn selve linjen, og det andre er en bias som bare er en konstant som man legger opp på da. Så med ett neuron og en input så får man da en vekt og en bias, eller sånn konstant, og så får man da en output, så denne modellen har da implicit en output. Og så må den kompilere, så her kan man velge hva slags modell, eller sånn optimizer man vil bruke for å prøve å søke seg mot riktig svar, og så er det mean squared error som er loss-funksjonen, og det betyr bare at han gjør en gjennomsnitt av kvadratfeilen på hvert eneste tall. Da. Og når vi starter nå, så vidt jeg husker, så er det random verdier, hva som brukes i tabellen her, så de to variablene vi kan tune på, de er random, og da vil det kunne gi helt
tilfeldige tall da. Så da bare lager jeg en sånn modell. Og så kan jeg prøve å trene opp den da. Og da lager jeg, i den trenemodellen så lager jeg to, i dette tilfellet 20 000 verdier. Og dette er da verdier mellom 0 og 100. Og så kjører jeg model.fit for å prøve å trene opp for å trene opp det. Og da vil den bare ta over kontrollen, og så vil den holde på med det til den har gått gjennom datasettet 5 ganger i praksis med 5 og 5 dataeksempler hver iterasjon da. Dette tar litt tid. Det synes jeg var veldig overraskende når jeg skulle lage dette i går, som et eksempel, hvor dette burde tatt et halvt millisekund. Men vi ser i hvert fall at den jobber seg nedover her da, med gjennomsnittsfeilen på hver i datasettet blir mindre og mindre. Og det er i hvert fall bra. Så jeg skjønner ikke helt hvorfor dette tar så lang tid, for det blir ganske lett å søke seg mot riktig verdi. Vi har to variabler her da. Så det beklager jeg at ikke kom litt lenger på det. Men nå er den i hvert fall trent opp, og da kan vi kjøre predict model, og så kan vi ta 50, og den skal jo da returnere 10 pluss 25, 35. Når vi har tatt ut ti pluss 25 er 35, ja. Så det stemmer jo i hvert fall. Og så kan vi også ta og hente ut de to verdiene da, med et hack for å se hva de er for noe. Der ser vi at biasen her, den er satt i 9,94 i stedet for 10, og den vekten da, som er i den ene nevronen, den er da 0,500, så det er noe ganske close. Så kan man gjøre noe som i utgangspunktet skulle være forholdsvis enkelt. Det er eller kanskje litt nå ble den borte nå. Det er flere måter å gjøre dette på. Man kan kjøre de iterasjonene sånn som vi gjorde her uten å ha en sånn modell. Man kan liksom bare kjøre optimize, og så kan man spesifisere hva som er variabler og sånne ting. Så det er ganske fleksible modeller for i TensorFlow JS, men dette er jo et ganske sånn standard eksempel da. Bare at det sliter litt med å forklare hvorfor det tok så lang tid. Men hvis du ikke spesifiserer en modell, så lager det en modell for deg, eller prøver man flere modeller? Nei, det du kan gjøre er at du kan bruke den optimiseren direkte. Du kan gå et nivå lenger ned i stacken, og så sier du at optimize, og så sier du at hva ble det av den da? Her kjører du den 10 ganger, så tar du optimizer, minimize, og så sender du da inn en funksjon her som da er definert med sånne tensorer. Og det som er viktig å forstå her er at dette er jo ikke da bare en kode som regner ut noen verdier, men dette gir jo da metadata som den optimiseren ser. Så den returnerer en tensor eller en metadatastruktur som optimiseren ser, og som den da kan forstå hvordan han da kan regne tilbake på da. Og så her er A, B og C er da skalarer som den da kan tune, eller dot variable står det her. Så det er de tingene som kan tunes. Og hvis det ikke var for at jeg fant dette eksempelet i sted, så ville jeg mye heller vise det, for det er litt kulere, det er hvordan du ser liksom, her ser du mer poenget med at dette er en metadatastruktur da. Men nå viste jeg jo verdens enkleste, eller i toppskikt i verden da, blant enkle maskinlæringsmodeller, så i stedet.
Men en ting som jeg synes veldig fascinerende med maskinlæring, og der det mange ting da, som veldig fascinerende, men en ting jo det med å komprimere eller trekke ut informasjon av datastrømmer. Og det gjør jo vi automatisk når vi ute og agerer i verden. Altså, jeg ser ikke lysstråler og hører lydbølger, men jeg ser mennesker på en revolverkonferanse, og jeg kan liksom relatere meg til objektene på et høyere nivå. Og hvis jeg hører våffelyd, så kobler jeg det til hunden og så videre da. Og det kan maskinlæringsbibliotekene, eller maskinlæring også få til. Og det kan få gjøre det på en ikke-veiledet måte, eller hva det heter. Ja. Sånn at, som jeg tenkte å vise kjapt nå, da. Poenget er at man kan få en sånn, et nevralt nettverk, eller egentlig to stykker, til å lage seg et lite sånn mellomspråk, som omsetter da et bilde for eksempel, eller en eller annen datastrøm, til noen få variabler, eller en vektor med noen få elementer i, som du da også kan bruke til å gjenskape bildet. Dette er jo dødskult, fordi du da, for det første får du et sånt språk med de der variablene, som du kan bruke til å gruppere ting, sånn at hvis du sender inn, når den lager seg det språket, så kan du sende inn bilder, og så kan du, selv om du ikke forstår hva den vektoren betyr i praksis, så kan du sammenligne forskjellige bilder og se hvor like de er i det vektorspacet da. Så hvis det bare hadde vært to verdier, så kunne du tegnet opp bilder av en hund og bilder av en katt, da ville de kanskje dukke opp litt i nærheten av hverandre, hvis du da også hadde bilder av en busk og et menneske, for eksempel, i datasettet ditt da. Og så er det jo en veldig kraftig loss i kompresjon, fordi at du da kan komprimere et helt bilde med en viss størrelse ned til kanskje bare 5 parametre. Som er litt likt det vi gjør i hodet vårt. Hvis jeg skal fortelle hjemme at jeg har vært på revolverkonferanse, så kan jeg si som jeg satt noen mennesker i et rom og sånt, og så vil da for eksempel barnet gjenskape en verden i sitt hode basert på den informasjonen, som ikke er helt likt det som er her nå, men som er... som på en måte er med 16 mennesker i og så videre da. Ja. Så det er veldig lossy, men det kan være nyttig likevel da. Vi skal ikke gå sånn veldig inn på detaljene her, men det finnes mange måter å gjøre dette på selvfølgelig. Jeg har ikke utforsket alle, men dette er det som heter, jeg ser på det som heter autoencoder da. Og trikset her er at man da begynner med input som kommer inn her, for eksempel i dette tilfellet er det et bilde da, som har 128 ganger 128 som, i størrelse. Og så lager man da et nevralt nettverk som da struper inn til lavere og lavere oppløsning. Det legger ikke noe på flere kanaler, da. Så inputen her er 3 kanaler, men der så er de da blitt til 32 og så videre. Men poenget er at det blir lavere og lavere oppløsning. Og så til slutt så kobler man da de lavoppløste bildet til en vektor som er den embeddingen i midten da. Som da for eksempel kan være 5 variabler. Der er det 4000, men det kan være 5. Og så bygger man opp et litt lignende nettverk, kanskje litt større på andre siden, som ender opp med et bilde på akkurat samme størrelse som her. Og så sier man bare til nettverket at her er et bilde, og det skal se likt ut på andre siden. Sånn at, og så gjentar du det med ganske mange bilder da. Og da er det nettverket er da helt unsupervised, så er det ordet jeg lette til. Det er nødt for å finne en måte å enkode informasjonen i det bildet, sånn at det passer inn her, og sånn at han da klarer å gjenskape det på andre siden da. Og det er jo det som er så vanvittig fascinerende, at den embeddingen, eller den koden i midten der da, den vil jo da være det språket på en måte som denne datamodellen, eller maskinlæringsmodellen har kommet fram til da. Og da kan du, hvis du da vil sammenligne bilder, så kan du sende et bilde der, så se hva slags vektor du får ut der, og sammenligne den med vektoren du får ut fra andre bilder. Eller du kan bruke en vektor der, og få ut et bilde på andre siden da. Som da blir den loss i, eller kompresjonen på en måte.
De der vektorene her vil være ganske vil være plassert rundt i rommet på en måte da, sånn at hvis det bare var to stykker, så kunne du hatt liksom at hun er der oppe, og så har du katt der nede, og så har du menneske der borte. Og hvis du da prøver å bytte ut de verdiene, sånn at du ser hva som er på 0,0 for eksempel, da, midt i der, hvor du i praksis ikke har noe bilde eller noe treningsdata, så får du antagelig noe støy eller noe veldig rart ut da. Og støy og rart kan jo være morsomt, men det kan gjøre søndag morsommere, for det er i hvert fall noe som heter variational autoencoder, hvor du putter inn litt random i slutten av enkoderen der, sånn at den tvinges, eller dekoderen i praksis, da, tvinges til å akseptere litt variasjoner i det signalbildet som kommer fra enkoderen. Og dermed så, det blir jo selvfølgelig enkoderen da, som han kan ikke gi tydelige signaler til dekoderen, sånn at han er nødt for å si at verdier som ligger litt i samme område, de må da representere det samme output-bildet. Og så gir hun også premiering for å flytte hele dette dataområdet så nært inn mot Origo som mulig, så alle feltene skal være sentrert rundt Origo, sånn at katt kan ikke være langt der ute for seg selv. Og hvis du beveger deg litt vekk fra katt, så kan du ikke få støy, men du kan få noe som fortsatt ligner en del på katt. Da. Og så skal den da være der nede sammen med de andre. Det som skjer her nå, hvis vi tenker i to dimensjoner, er at du kan flytte deg rundt i det der latent space, da, i det koordinatsystemet der, og så får du ut bilder. Noen av de er veldig like de du har trent på, noen av de er sånn in-between-bilder. Og det synes jeg er rasende festlig. Da. For da genererer du i praksis nye bilder. Etter hvert da. Her er det datasettet. Her er det mennesker, det er sånn Kaggle da, som har dette datasettet. Og det er bilder av mennesker med klær, og det er bilder av klær uten mennesker. Og så er det da begge kjønn da, i motsetning til, eller ja. Og så har jeg skalert de ned litt grann, og tatt ut ca. 1200 bilder da, fra det datasettet, og prøvd å trene på det. Så jeg behøver ikke gå inn på det, men det er i hvert fall, ja. Så var det den rare kontrasten her igjen da. Her er jo modellen litt mer avansert. Vi lager to modeller, en for enkoderen. I dette tilfellet så skal vi kaste enkoderen når vi er ferdige. Vi er ikke interessert i den lenger i det eksempelet når jeg skal vise resultatet etterpå. Men vi er bare interessert i dekoderen også, som da kan omsette de der koordinatene i forskjellige bilder. Da. Men det er i hvert fall litt sånn som det bildet vises da, så er det da flere lag som da reduserer oppløsningen på dataene ned til et ganske lav oppløsning, og så konverterer den det til en flat struktur og gjør dem da til fem dimensjoner. Så den vektoren som kommer ut av enkoderen har da fem enheter. Og så er det noen voldsom triksing for å lage en variabel for gjennomsnittsverdi og standardavvik, som vi bruker da til å skape den forstyrringen med de random verdiene. Nå tuller jeg litt, det er jo det. Begge de to, set mean, det er i praksis koordinater for det bildet på en måte. Og så har du da set logvar, som er standardavviket for det koordinatet, sånn at et hvert bilde skal da i praksis ha en slags
posisjon og hvor stort område skal den kunne dekke i koordinatspace på en måte da. Og så konverteres det med en random verdi til en verdi som går til dekoderen, men neste gang du trener så vil du bruke en annen random verdi som da skal forvirre både en koder og dekoder og AI-eksperten da. Så det jeg er nok ekspert, jeg er hobby, men i hvert fall, så det er det. Dekoderen bygges opp på samme måte. Her er det transpose i stedet for bare og upsampling for å øke doble oppløsningen, men i praksis er det samme struktur, men litt flere variabler i dette nettverket er det at til sammen så mener det millioner variabler i dette den strukturen er til sammen da. Og det er litt for mange så, men det skal komme tilbake til senere. Og så lager jeg da en modell av dette her, setter alt sammen med en koder og dekoder. Og så er det loss-funksjonen her, hvor du da prøver å trykke disse mest mulig. Nei, nå roter jeg litt. Nei, den her er i hvert fall enkel reconstruction loss, det er bare forskjellen på bildet inn og bildet ut. Dette er å prøve å gjøre om de forskjellige variablene til en standardfordeling, at den skal faktisk være alle bildene skal på en måte operere i en standardfordelt struktur da, som gjør at den random-greia virker og så videre. Dette er sånn som jeg har trodd at jeg har forstått 100% mange ganger, nå tror jeg jeg forstår det 75%. Så om en måneds tid med mer jobbing så skjønner jeg kanskje 50%. Men det er i hvert fall det er den veien det går. Så det er egentlig forholdsvis enkelt å sette dette sammen, da, synes jeg, og det funker da. Tar det cirka en time å trene, 1,5 time å trene opp på en sånn Nvidia-laptop da. Og da er det poenget, da er det en frontend, og den skal da animere sånne vektorverdier, sånn at vi da kan se resultatet i nettleseren. Det har vært veldig fokus på design her, naturligvis. Som sagt, det veldig fokus på brukervennlighet og design, så men her er det i hvert fall en hel haug av fem verdivektor eller arrayer da, i et array, rett og slett. Så som den nå bare foreslår det, man kan også bruke verdier som treningen genererer. Når den sier at du tar de siste 20 bildene du har sett i treningen, så vil jo det generere sånne vektor, 5 av 5 vektorer da. De kan man også bruke her, og da vil denne her da vise akkurat de bildene. Og da er det bare å trykke. Det var litt deilig at det kom nå til slutt. Her ser vi jo veldig tydelig da, at den animerer imellom forskjellige ting. Og hvis man ser veldig nøye, så vil man se at det er noen som har langt hår og noen som har kort hår og sånne ting. Dette er jo ikke, de eksakte bildene er jo ikke en, det er jo ikke en, på en måte en fading mellom bildene sånn sett. Dette er rett og slett at man da fôrer forskjellige input-vektorer til dekoderdelen av nettverket. Og så produserer den bilder da. Og så går det ganske tregt. Det gikk fortere før, men så har jeg gjort noen sånne panikkøvelser for å prøve å få bildet skarpere. Da. Det er lagt til mye flere variabler i nettverket. Da. Og da blir det nok litt mye for browseren å regne ut. Det er vel
700 000 sånne variabler da, som da skal ganges inn med hver pixel nærmest, eller først er det lav dimensjon også. Så det er en del som skal gjøres her. Det gikk litt fortere før, men jeg tror dette er de skarpeste bildene jeg har fått til. Og jeg er helt sikker på at med den millionen, eller de 700 000, så kunne jeg helt fint fått bilder som kunne kjennes igjen fra datasettet. Men jeg har ikke klart å sette de riktige parametrene her, og jeg vet at jeg også har satt opp de lagene litt i rand feil. Da. Så det beklager jeg, men det som er veldig kult da, er jo at du kan veldig tydelig se at det er forskjellige menneskemodeller på en måte, og menn og kvinner, og at det er liksom bukser og skjorter og alt mulig oppi dette her. Så jeg synes dette her er veldig morsomt, og som sagt så går det an også, her har vi bare tatt vare på dekoderen, og så lastes den dekodemodellen inn i nettleseren da. Den er jo trent i Node, mens resultatet blir da lastet inn her, og så kjøres den da på, forhåpentligvis på GPU-en i nettleseren. Hva er det du mater dekoderen når han kjører og genererer disse bildene? Nei, det er disse her. Ja. Nei, den finner på selv, fordi vi har prøvd å tvinge den til å finne på verdier i rommet mellom minus 1 og 1, i fem dimensjoner da. Så der er det bare å finne på sånne random verdier. Jeg fungerer programmet litt med bare å skrive en liste av en array. Ja. Kan du fulle 0,5 av det? Ja. Nei, hvis vi bare tar... Jeg tror jeg holder med én vektor. For det den også gjør er at den interpolerer mellom de da. Men det er ikke så gøy når det går så tregt, men når det gikk i real time så kunne du da tydeligere se variantene imellom da. Det er 0,5. Ja, halvt da, med halvt bukse. Nettopp. Se, nå driver jeg, jeg tror den driver å rendre veldig her nå, så det tar litt tid å skrive noe inn her. Det er en del forbedringspotensial i UX-en her, som jeg var inne på i stad da. Der er det gjennomsnittspersonen. Så det er jo halvt bukse og halvt menneske, da. Hvis du minus 0,5 nå, da. Ja. Hva er det? Nå skulle jeg hatt den der keyboardet ditt. Ja, det skulle jeg hatt. For nå... Ja, da tok jeg minus på den første, da. Da ble det jo en vel så rar person. Så hvis jeg bare endrer den, ja, det er veldig tydelig forskjell da, faktisk på den første dimensjonen. Han får ikke med seg alt jeg skriver, men det er som sagt mulig å forbedre da. Så, men dette synes jeg er veldig morsomt, for da er det liksom, dette er jo språket som den enkoderen har funnet på for oss, som da omsettes i bilder da. Det vi ser nå da, er at det er litt sånn uforutsigbart hva som skjer når vi forandrer på de forskjellige, og det kan virke som det er flere ting som forandrer seg. Nå var det veldig tydelig at vi gikk fra menneske til bukse på den første der. Men det er en annen teknikk som går på å på en måte forsterke effekten av hver parameter da, sånn at jeg later som jeg ikke vet hvordan jeg skal forklare det, men egentlig skjønner jeg det ikke helt. Så poenget er i hvert fall at du prøver også å gjøre hver parameter mer selv, eller mer intuitiv da. Og det de får til da er jo at du kan justere på en parameter, og så gå hodet frem og tilbake på bildet da. Sånn at det er en teknikk som går på det der med, som er matematisk beskrevet, som bare rett og slett gjør hver parameter mer selvstendig og mer viktig, altså uavhengig av de andre da. Så her vil jo ting, hvis vi flytter det fra et tydelig klart bilde, og her er ingen bilde klare, men
hvis du ville en ordentlig trent modell, så måtte du jo beveget på alle parametrene for å finne det. Mens med den teknikken som jeg ikke har kommet til enda, så gjør du hver parameter mer tydelig, sånn at du da kan få hodet til å flytte seg, eller ansiktsuttrykket. Er det noen sammenheng mellom dette tingen her og principal components? Principal component, ja. Ja. Ja, det er det definitivt. For, ja, definitivt. Det er jo det. Fordi du får... Så har du takt om alle mulige bilder, som er jo mange dimensjoner egentlig, for å komprimere temtallene. Ja. Ja, det vil jeg si. Så det er jo en sånn principal component analyse, lager vel egentlig en matrise som omdanner et stort variabelsett til et smalere. Ja. Det er jo nøyaktig det samme vi gjør, bare at her er mild... Dekoderen er en versfunksjon, nettopp. Så det er helt riktig, og så er det jo, ja. Så dette kan du bruke som en stand-in for det. Så er vel noe, ja, det er flere sånne modeller, UMTS, eller nei, UMAP, er også noe som er litt sånne ting som er veldig flink til å gjøre akkurat det. Men når du kommer da til 150 ganger 150 ganger RGB, datasett, så tror jeg nok denne modellen er, eller den tilnærmingen er mer effektiv da. Så sånn er det. Så dette er jo basert på eksempler i boka, men jeg har laget den RGB-versjonen og sånt litt sånn på egen hånd da. Ikke helt funnet de riktige parametrene, men det kommer etter hvert, har jeg tenkt. Så det. Det er som sagt veldig mye gøy, og en av de morsomste tingene jeg leste med i boka er jo da reinforcement learning, hvor du skal lære et nevralt nettverk å håndtere en prosess eller liksom navigere i et eller annet problemområde da, for eksempel et spill. Men det kan jo også være, jeg ser for meg litt sånn Charlie Chaplin type som skal stå og skru på et samlebånd eller hva som helst, det kan være mange forskjellige ting da. Og det som er trikset der er jo å finne en algoritme, ikke for å spille spillet, men for å premiere nettverket på en sånn måte at det klarer å lære det spillet da. Og det er et eksempel i boka som er veldig kult, det er jo da det Snake-spillet, hvor du da spiller en reptil som går rundt, og så vokser han hver gang han spiser frukt, og så dør han hvis han går ut eller krasjer i seg selv da. Og da er det en sånn rekursiv tilnærming der, hvor du på en måte trener, begynner med en modell som er helt random, og også alle bevegelsene er helt random, så går den rundt omkring, og så går den ut av brettet og dør da. Og så er det også en sånn, det brettet er da et bilde som håndteres litt som jeg gjør det her, som man da kan se på i flere oppløsninger. Og så er det sånn at han bruker en tidligere versjon av seg selv, altså det samme nettverket, til og estimere stegene fremover. Sånn at når du da ser at ja, hvis jeg tar frukten, eller hvis jeg går vekk fra veggen nå, men det er sånn og sånn, så sier den forrige versjonen av nettverket at da vil jeg kunne gjøre sånn og sånn og sånn lenger frem i tid, og så trener den på det. Til å begynne med er det kjempedumt, for det nettverket er jo stokkdumt, men etter hvert så begynner da den der dansen der, og etter hvert ligner på noe som faktisk spiller Snake rimelig bra da. Og så er det ganske morsomt da å begynne å tenke på hvordan kan vi få hva slags gevinster og på en måte rewards kan vi gi nettverket for å få dem til å lære seg å spille kjempebra, ikke dukke ned i sånn minst, lokale minimum liksom, som man gjør her med den første tilnærmingen da. Så det der var vanvittig gøy rett og slett da. Men jeg har ikke gjort så mye med det selv. Så ellers så, det har vært veldig morsomt å holde på med dette, men de bugsene man får, de synes jeg er litt ekle da. Og det er fordi at det er såpass vanskelig å forstå liksom, modellen og matematikken og alt sammen, og så har du gjort en helt vanlig bug, men det er litt sånn vanskelig å finne ut hvor er det meg, eller har jeg forstått nettverket feil og så videre. Så er det sikkert veldig ekstra lurt å bruke enhetstester, bare være helt sikker på at den koden du skriver faktisk gjør det du forventer da.
For, ja. Og så er det jo i den bransjen her veldig vitenskapelig språk. Jeg synes det hadde vært bedre om det var litt pseudokode og sånne ting. Så når man leser artikler, så vil jeg jo... Så hen i hvert fall at jeg sliter litt med terminologien og sånt fra matematikken, da. Men... men det er jo det man lærer av. Så det er bare bra. Så det var egentlig det. Men det er veldig morsomt, altså. Det er så enormt mye spennende man kan ta tak i. Helt til ChatGPT tar over, da. Du kan jo spørre ChatGPT om hvordan man bygger opp en sånn autoencoder-modell, og så skriver han jo koden for deg. Så det er vel strengt at ikke kunnskap som er så veldig nyttig etter hvert. Men det er jo litt kjekt å ha testet litt på det og sett hvordan det funker, og prøvde å forstå det litt likevel, da. Ja, nei, ikke flere. Jeg tror det skal være færre, for jeg fikk så dårlig animasjonshastighet, da. Så, men det er arkitekturen der. Så hvis du ser på det bildet her, så er det jo hvor mange lag har du her nede hvor det er lav oppløsning, i forhold til hvor mange lag har du der hvor det er høy oppløsning, for eksempel, da. Og hvor mange kanaler bruker du her nede i forhold til der og sånt. At det er sånne valg som du må sette riktig, da. Jeg tror egentlig at jeg har mer enn nok variabler til å få skarpe bilder, men den arkitekturen min er ikke lik som denne her, og det burde den kanskje ha vært, da. Så det er hvordan du strukturerer, da, hvor du putter variablene i nettverket. Men jeg er ikke helt sikker på hvor langt unna jeg er å få skarpe bilder, da. Og så kan det være at det rett og slett handler om å trene lenger, og at jeg ser jo at loss-funksjonen på en måte flater ut etter 1,5 timer. Men det kan jo være at han sliter litt med å komme forbi et nivå, på en måte. At det da hadde stått hele natten, så kunne kanskje jobbet videre, da. For det første han gjør er jo prøve å bare bli kvitt der hvor det er hvitt i nesten alle bildene i datasettet. Der vil han jo prøve å bare sette de til hvitt på alle, og så... Og så etter hvert så begynner han å dra ut det der koordinatsystemet og differensiere på det. Og da må han jo trene litt av det andre greiene opp på nytt igjen, da. Sånn at det er litt sånn... Så det kan være at det er å trene litt lenger, eller å bytte ut arkitekturen, eller kanskje det må være mye større nettverk, og det kan godt være. Men i midten her står det 4096. Ja. Så det er 4096 verdier i stedet for de 5 du hadde? Eller? Ja. Jeg antar det. Det var litt tilfeldig å valgte bildet, men der er det 5 hos... Men det er kanskje litt mer typisk for det mer profesjonelt? Det kommer an på hva du skal gjøre, da. Da kan du kanskje få, hvis du har fryktelig mange bilder, så trenger du nok mer der. Ja. Men den siste teknologien som jeg leste om, som da prøver å trykke sammen betydningen på en måte av hver variabel, der er det sånn at da bør du jo kunne klare deg med bare en 4-5 variabler, hvor den ene er om det er overdel eller bukse, og den andre er posisjonen på hodet nærmest, også kjønn kanskje, eller kort og langt hår, da. Sånn at det kan godt være, det kommer helt an på hva slags bruksområde du ser for deg. Men det er klart, hvis det blir, det kuleste er jo desto mer du klarer å trykke inn i de der få variablene, synes jeg, da. Ja, det tror jeg egentlig... Jo, nei, det har ikke noe idé om det. Men jeg tror egentlig at modellen er nesten god nok. Men du må kanskje se litt på algoritmen. Kanskje du bare skal plukke ut ansiktet først, da. Sånn at du ikke har bilder av alt mulig med et ansikt i, men at du har bare bilder av ansikter. Sånn at det er jo det som er litt fascinerende, at når du kan kombinere maskinlæring med litt smartere algoritmer, da. Fordi at hvis du da bare ser på et ansikt, så er det litt færre parametre å forholde seg til enn om det er en hund eller et menneske, eller om det er skog, eller om det er...
Så jeg tror egentlig at den arkitekturen som jeg har brukt i det eksempelet her, kunne vært lagd, brukt til å ta inn et bilde gjennom en koder, og så får du ut en vektor som representerer akkurat det ansiktet. Og så kan du da vite at den første vektoren er smil eller sur, kan du si da. Og så kunne du dratt på den, så kunne du i hvert fall fått det. Så jeg tror ikke det er så langt unna, men jeg kan ikke si det sikkert. Jeps. Takk, takk.